heter Birgitte, og jeg veldig glad for å være på Unge Mødre. Og jeg 16 år. Er det mannen min, Terje? Nei. Jo, 42 år. Jeg liker å være ute og jakte på alt mulig slags dyr, så jeg sånn fritidsjeger. Og akkurat som dere så nå, så scoutet vi noen frosken her. Det blir middagen i dag. Du er så flink, Terje. Helvete, unge. Han er klar da. Huset vårt. Der er velkommen inn, altså. I skolen, det dør jeg. Så snill og kjekk har det. Basic hus, vaskemaskin, plass til unge, kjøleskap, senger, alt med treng. Det er noe fint, helt fint du gjør. Hvertfall noen måneder her og her litt styr på det. Rett som hun sa. Det er nesten bare is og gjør noe her, vet du, i hus. Er det for mye, ikke du? Unger! Unger, så er det ikke... Jeg og mamma min har ikke akkurat tatt det samme seksuelle følelsene for hverandre, altså... Vi prøver å gjennomføre hintet, men ikke sant? Ofte amming nå, hvis ikke så grin baby noe så i helvete. Kan vi få smake? Nei. Åh, faen, bæt meg! Nå skal vi legge unga. Det er for litt stil. Men... Du fjør det! Faen, Terje! Det er vanlig å... Hvor du vet, Terje? Fint, jeg skal kose nå. Når du legger ungen nå, så er det bare å synge en godnatt og sånn. Terje. Gi natt til ungen. Tålmodighet. Og da er det bare å tre på din nå. Så pisser du da, vet du. Natt da, gulla. Kose litt i kveld da, for ungen er langt seg. Ja. Terje? Nå skal vi kose oss med. Hvor det fine jeg ikke fikk sagt til deg, det visker jeg forsiktig, kun at du hører meg. Jeg er så glad i deg. Helvetesunge!